Jeg har den glæden at ønske hjertelig og varmt velkommen til et nyt program eller et nyt emne vi skal tage for os i Guds ord. Og det har jeg kaldt for, eller for at sige det på en rigtig måde, jeg har fået det fra Herren når det gælder selve overskriften. Og den lyder sådan: Jeg er den gode hyrde. Det har lyttet da til evangelist Ove Jan Ludvigsen i Vekkelsesrøsten. Og jeg er veldig takknemlig til Herren for de anledningene der gives til at kunne være med og spre evangeliet på denne måten. Og det kan være en liten brikke i dette store Guds arbejde på jord. Så jeg er veldig takknemlig for det. For alle brikker og medarbejdere i Guds rike, som står på ordets grund i forkyndelse og vitnesbyrd, og ja, hvad som helst, bare det har relationer og stemmer med skriften, så skal vi være veldig taknemmelig for det. Men alt som ikke er skriftmæssigt, det skal man faktisk talt bare sortere ud, kaste det over skudesiden og lade det fare hen dit, jeg håper at sige, pebøren gro, om det er det rette udtryk. Men vi skal læse i Jesu navn, og vi skal læse fra jeg ber om undskyldning, jeg er lite grann sådan kriplen i halsen, og lidt, jeg ved ikke om jeg skal kalde det for køler. Men vi skal læse fra Johannes kapitel 10, og vi læser vers 11 i den her Jesu Kristi navn. Og det er Jesu egne profetiske ord til den enkelte av oss. Og der står der følgende her. Bibelen er alltid en sikker og en god bok å lese ifra. Johannes evangelium kapitel 10 vers 11. Jeg er den gode hyrden. Den gode hyrde setter sitt liv til forene. Det er det som er dagens og tidens budskap, at Jesus er den gode hyrde, og som han selv siger, han sætter sit liv til for forene. Kan du finde eller stille op med en anden person, som nogle gang har givet sit liv for forene? Mohammed, har han givet sit liv for forene? Mohammeds Allah, har han givet sit liv for forene? Buddhistenes Gud, har han givet sit liv for forene? Hinduismens Gud, har han givet sit liv for forene? Der er ingen skrifter eller bøger, som taler om, at nogen af disse eller andre hedenske guder, eller guder utenom Bibelen, som har givet sit liv for forene. Der er bare en, og hans navn er Jesus Kristus. Og grunden til at han kunne give sit liv for forene, det var fordi, at han var, og han er, og han forbliver Gud, uten nogen ændringer på det i det hele taget. For selv kommer han aldrig til at ændre på sin guddom og det som han har tilvejebragt gennem sin guddoms store guddommelighed i Jesus Kristus. Og jeg er veldig glad for at kunne give og formidle dette budskab. Det har liv i sig, det har kraft i sig, og det har forløsning i sig. Alle andre guder utenom Jesus, der er ikke en af de, som har kunnet magtet og give sine liv for de mennesker, de får som tilbeder. Det er ganske enkelt fordi, at de er af demonisk karakter. Det er demoniske åndsvæsner, eller kald det hvad du vil. Og derfor så kan de aldrig give sine liv for nogle mennesker. Men det de kan, det er at forføre mennesker,
gjennom de som formidler deres lære og villfarelser. Så kan de forføre mennesker, disse hedenske guddommer, gjennom sine vitner på jord. Så kan de forføre mennesker. Og det ender opp med en ting som er det viktigste alt for hvert menneske, det er det evige livet etter døden. Og i disse hedenske guddommers aktiviteter gjennom sine vitner på jord, så dreper dem mennesker åndelig. De dreper, myrder og ødelegger det åndelige livet i mennesket, der hvor de får innpass og får grepe om seg i sin elendighet. Det er akkurat det motsatte av Jesu Kristi mektige ord, som sier at jeg er den gode hørde setter sitt liv til for fårene. Han ga sitt liv for fårene, for oss som er frelst, men han ga det også for å ta det igjen, og han oppstod til vår rettferdiggjørelse, og i og med han gjorde det, så stadfestet han det fullbrakte Golgata-verket, hvor han gav sitt liv for fårene, og oppstod igjen, og tok tilbake sitt liv, og oppstod, og stadfestet vår rettferdighet i Kristus, gjennom det fullbrakte forsoningsverket på Golgata. Det der ingen andre har gjort, han er den eneste. Og hvorfor er han den eneste som har gjort det? Jo, fordi at han er Bibelens Gud, fra før verdens grunnvoll ble lagt, fram til i dag og inn i evigheten, uten å endre på denne majestetiske statusen, eller majestetiske modusen, som han har i sin veldes kraftfulle og mektige guddom. Han kunne gi sitt liv for fårene, fordi han var og er og forblir Gud. Hadde ikke Jesus vært Gud, så hadde han bare vært et alminnelig menneske som kunne ha dødd, og dermed hadde han aldri kunne oppstått igjen. Men i og med at han var Gud, så kunne han oppstå igjen ifra de døde, i et herlighetslegeme. Ære være Jesus. Vi skal fortsette å lese litt til. Og vi leser vers 27, vers 30, hvor det står tydelig, klart og velsignet godt. Mine får hører min røst, og jeg kjenner dem, og de følger meg. Og jeg gir dem evig liv, sier Jesus, og de skal aldri i evighet fortapes, og ingen skal rive dem ut av min hånd. Det er det som er budskapet, at hans får kjenner hans røst. Og hvorfor kjenner de hans røst? Det er livet som han har gitt dem, som vekkes og tennes og brenner veldig og åndelig sterkt når det er at de hører hyrdens røst. Så vekkes det noe inne i mennesket, i Herrens får. Mine får hører min røst, og jeg kjenner dem, sier han. Er du ikke et av Herrens får, så kjenner du heller ikke hyrden. Og kjenner du ikke Herren som er hyrden, så følger du han heller ikke. Men han sier, men når det gjelder hans får, så sier han, og jeg gir dem evig liv, og i dette livet, der ligger det noe stort, der ligger en etterfølgelse av Jesus, den evige Gud. Og de skal aldri i evighet fortape, står det. Og ingen skal rive dem ut av min hånd. De som hører hans røst og følger ham, de er garantert en evig frelse uten å gå fortapt. Det finnes ikke fortapelse for de som er født på ny, i utvelgelsen, i Guds forutseende, ifra før verdens grunnvoll ble lagt.
så finns det ingen fortapelse for disse fårene. Fordi at de har fått det evige livet, og så er det ingen kan rive dem ut av hurdens hånd. De er beseglet med lammets blod, som er hurdens blod. De er innskrevet i livets bok hos lammet fra før verdens grunnvoll ble lagt. Og denne livets bok, tror jeg er, som da står i profeten Jesaja, se, i begge mine hender har jeg tegnet deg. Og det gjelder også hedninge kristne, så vel som jødiske kristne. I begge mine hender har jeg tegnet deg. Vi er altså tegnet i frelserens hender. I de naglemerkede hender, hvor blodet rant fra naglemerkene der, og i hans føtter, og i hans, fra hans side. Se, i begge mine hender har jeg tegnet deg, står det i Jesajas. Og her tror jeg at det er betydningen og forklaringen på å være innskrevet i lammets, i livets bok hos lammet. Det er at vi er tegnet i frelserens hender, beseglet med blodet, for aldri å kunne gå fortapt. Ære være Jesus. Og ingen skal rive dem ut av min hånd. Det er garantert. Det er en sikkerhet. Den som er forankret har fått del det evige livet i Jesus, kan ingen rive ut av hans hånd. Hvis det var mulig, så ville det være ensbetydende med at han hverken var Gud, eller allmektig, eller noen ting. Men i og med at han er Gud, allmektig Gud, allmektig Fader og Gud, i en og samme kraftfulle, majestetiske personen, Jesus Kristus, så er det ingen kan rive fårene ut av hans hånd. Takk og lov og pris for det. Og så står det i vers 29. Min Fader som har gitt meg dem er større enn alle, og ingen kan rive dem ut av min Faders hånd. Det er garantert. De fårene som har kommet til Kristus soner for lammet, gjennom ham soner for lammet, Disse fårene, de har Faderen gitt ham gjennom sonoffringen på Golgata. Og han er større enn alle, og ingen kan rive dem ut av min fars hånd. Det er det som er så underbart godt, at gjennom sonofferet, da Gud i menneskeskikkelse gikk til Golgata og ga sitt liv for synderes frelse, så ble det gjennom dette sonofferet at vi kom til Faderen, som også er Jesus Kristus, den allmektige og dyrebare og mektige Gud. Og så står det om dette underbare, at ingen kan rive dem ut av min Faders hånd. Vers 30 stadfester at vers 29 omtaler en og samme personen, for der står i vers 30, jeg og Faderen, vi er ett. I den engelske King James så står det, I and the Father are one. Det er en litt klar oversettelse, men her står ett, men i den engelske King James så står det, jeg og Faderen er en, står det. Så det er det samme som at for Faderen og Jesus og Faderen igjen, det er en og den hellige ånd. Det er ikke noen forskjell på disse. For ellers ville det jo bare være, ville det jo være en frelser, og så ville det være to utenom, eller så ville det være tre frelsere. Men det kan vi se bort ifra, for Bibelen stadfester disse versene vi har lest med disse ord, at jeg og Faderen, vi er ett, engelsk King James, I and the Father, Avon. Så der kommer det klart fram at det er kun den ene. Og det er denne ene som satte sitt liv til for fårene. Og det er denne ene de bibelsk gjenfødte
har fått det faste trosblikket på, ser på ham som Gud, den allmektige, frelseren og forløseren, helbrederen og den underbare og den mektige Jesus. Takk og lov og pris, og jeg gleder og fryder meg over Guds herlighet, Guds kraft og Guds dyrebare velsignelse. Vi skal avslutte med et vers som står i vers 10, i kapitel 10, Johannes evangelium. Tyven kommer bare for å stjele og mørde og ødelegge. Jeg er kommet for at de skal ha liv og ha overflod. Når Jesus taler om tyven som kommer her, bare for å stjele, mørde og ødelegge, så taler han om stjelefienden, han taler om djevelen. Det er ikke så populært i dag å tale om djevelen. Man skal helst ikke avsløre hvem han er, og hvor heslig og ondskapsfull han er. Det er ikke noe greit det, de fleste er gjerne kamerat med han, både på det religiøse planet og på det mange andre planet. Men Jesus sier rett ut om djevelen, at han er tyven, han er en mørder, og han er en ødelegger. Og han er en tjuv, og han stjeler og gjør alt det han tenkes kan. Men så sier Jesus, jeg er kommet for at de skal ha liv og ha overflod. Jeg er kommet for at vi som er frelst, og de som vil bli frelst, skal ha liv, og de skal ha et liv i overflod. Det er det som er så dyrebart. Hvis vi tar med den niende vers og går litt tilbake her, så står det, jeg er døren, den som går inn gjennom meg, han blir frelst, og han skal gå inn og gå ut og finne føde. Den som går inn gjennom meg, han blir frelst. Hva menes det? Det betyr at den som gjennom Jesus Kristus, som soner for lammet på Golgata, han, sier Bibelen, sier Jesus, han blir frelst. Altså er det ingen Allah, ingen Buddha, ingen annen forskjellige guddommer som gir menneske liv eller frelse eller helbredelse. Men det er kun Jesus Kristus. Og derfor er det så godt å minne hverandre om disse ordene, at den som går inn gjennom meg for å oppleve å bli født på ny gjennom forson og fornam Jesus Kristus, han blir frelst, og han skal gå inn, og han skal gå ut og finne føde. Altså en fri åndelig vandring i den åndelige verden, i samfunn med Herren Jesus Kristus. Der er føde på innsiden, og der er føde rundt omkring ham på utsiden, bare vi ikke strekker grensene lenger enn Gud har satt dem på frelsens vei. Og i det atmosfæriske området som han har skapt og gitt og ført oss inn i, vi som er født på ny. Er du med på dette? Ønsker du å oppleve denne kraftfulle og denne mektige, Guds styrebare og herlige frelse? Jesus er her og nå. Han taler til deg. Han ønsker å frelse deg. Ønsker. Han er bevist på at han vil frelse deg. Hvordan vet du det? Jo, for du er sannsynligvis en av de som han forutså i sin utvelgelse før verdens grunnvoll ble lagt, til å bli frelst og løst og fri ifra synden, og stå rede på Golgata grunn. I det øyeblikket han stiger ned på skyen, og bortrykkelsen finner sted. Er du med? Skal du være med på dette store? Vandringen på himmelveien, bortrykkelsen og forløsningen i Kristus når han kommer. Selvsagt er det en del mennesker troende som sovner inn naturlig død. Det er klart. Men jeg tror at vi ligger så langt inn i endetiden at jeg i en alder av 73 år ikke ser det urimelig og oppleve Herren Jesu Kristi komme på skyen for å rykke menigheten hjem til himmelen. Og dere kan være sikre på en ting. Jeg skal være iblant dem. Halleluja. Jeg skal være iblant dem. Og så er spørsmålet.
er du iblant dem. Det er jo det viktigste for din egen del. Speil deg i ordet, speil deg i budskapet du har lyttet til, og så sier jeg bare her til slutt, Gud velsigne deg, og vi møtes på skyen ved Herrens komme. Amen. I Herren Jesu Kristi navn. Amen. Amen.